Når det gjelder dette med prosentsats, så har vårt utgangspunkt vært at løsningen skulle gi ekstra noenlunde samme uttelling som det de har i dag, og det vil si at det ikke i nevneverdig grad skulle gå ut over andre formål. Siden 2008 så har altså utbetalingene til Extrastiftelsen ligget mellom 6,04 og 6,57% av Norsk Tipping sitt totale overskudd. En andel på 6,4%, det ligger altså i øvre del av skiktet som andelen til spillet har utgjort av samlet overskudd de senere årene. På kort sikt så vil denne løsningen derfor gi Extrastiftelsen noenlunde samme uttellingen som i dag. For øvrig så er det også en langsiktig trend at tallspill som Extra blir gradvis mindre populære. Det vil si at de faller i omsetning. Samtidig forventer også Norsk Tipping sin økende totalomsetning de nærmeste årene som følge av de forventet vekst i andre typer spill i porteføljen. Og det betyr, ærede president, at på sikt så vil det derfor antagelig være en fordel for Extrastiftelsen at de utbetalingene blir knyttet opp til Norsk Tipping sitt samlede overskudd. Ikke bare til overskuddet til tallspillet Extra som det de faktisk har hatt i dag. Et kort kommentar på dette med operatørgodtgjørelsen, siden også representanten siste taler var inne på det. Extrastiftelsen har, etter en forretningsavtale de selv har inngått, frem til nå vært med på å finansiere Norsk Tipping sin omfattende markedsapparat, som etablering av merkenavn, kundegrunnlag, kontakter og så videre. Andre formål som mottar midler fra Norsk Tipping sitt overskudd dekker også sånne type utgifter. Forskjellen er imidlertid, ærede president, at Extrastiftelsen som en privat aktør har hatt en egen avtale med Norsk Tipping, hvor deres andel har vært spesifisert. Øvrige aktører mottar det som utgjør Norsk Tipping sitt overskudd etter at alle utgifter, inkludert utgifter til markedsapparatet, er trukket fra. Det er altså feilaktig å kalle dette en avgift, sånn som Extrastiftelsen gjør. Det er snakk om et bidrag til driften av Norsk Tipping sitt markedsapparat, samt en kompensasjon for at Norsk Tipping må ta hensyn til en privat aktør sin spill i sin portefølje. Jeg mener da at det er rimelig at Extrastiftelsen også i fremtiden er med på å finansiere drift av Norsk Tippings betydelige markedsapparat, sånn som de har gjort i dag. Og hvis det var slik, ærede president, at Extrastiftelsen skal få 90 millioner kroner mer årlig, eller få øke sin prosent på bakgrunn av noen andre, så må jo det bety at den regningen må betales av noen andre, av de andre som da altså får midler til av formålet.